Nå er vi altså i Sarande i Albania. Og her er en sånn fin promenade. Så vi skal se litt på nærmere på nå. I turen i morgen den går videre til Korfu. Da må vi kjøre bilen inn i fergen. For det er nøy. Gresk øy faktisk, ikke Albania. Tanken er å kjøre videre derfra til fastlandet i Hellas. Så vi ser da styre først, og så tenker filmen etterpå. Å ja, veldig mais, det vil jeg ha. Steinstrand, ja. Jeg trodde det var sandstrand. Men ja, sånn er jo strand. Hvis man kikker litt utover til høyre, så ser du det hotellet som vi holder til på. Og så skal vi kikke litt til venstre, der går promenaden bortover. Bak oss her er porten som kommer til å bringe oss videre til Korfu i morgen. Nå snur vi oss tilbake litt. Spennende sted å spise. Så er det helt sør i Albania, rett før vi tipper over til den greske grensen. Og i dag har jeg kjørt gjennom hele Albania. Det er ganske ulike, jeg vil si det er ganske ulikt. Noen steder ser veldig utbygget ut, andre steder ser ut som en ja, forlatt plass. Dette er vel den mest populære turistbyen. Så her er jo greier på hålet, altså. Her er de dyre tingene, da. Jeg tror ikke det er så veldig dyrt, men det er i hvert fall de dyre tingene for det. Her er de fine hotellene, her er det charterreisende turister reiser til. Her er det Ving og Statue, og disse har sine anlegg.
vidare bort och här är det egentligen bara fullt av restauranger och mat. Lite på den och lite på den. Det är mycket god lukt då. Som löper av den passar svar. Lekeplassen. Det var ganska hilsa på kamera. Det är konstigt. Velger jeg å avslutte filmingen av Konser om å tråkle trafikken. Så ses vi igjen i neste episode.